Før vi setter igång videoen, så vil jeg bare si at det veldig mange som spør om den genseren her. Den fra Junkyard, my holy place. Og med koden NELLY20 så får du 20% rabatt på den genseren her, og alle andre fullprisvarer hos Junkyard.no. Og NELLY10 får 10% ekstra på salgsvarer. Her også en strekkode du kan bruke i fysiske butikker, som også gir 20%. Jeg kan linke hoodien i infoboksen. Alle kodene varer til 22. april. Jeg prøvde å sminke meg litt annerledes i dag. Jeg skulle prøve et nytt produkt som jeg aldri hadde prøvd før, og det var en sånn farget liner fra NYX eller noe. Og unnskyld at jeg sier det, men det er noe av det verste jeg har vært borti. Jeg holdt på å klikke av den penselen, eller jeg klikket faktisk av den penselen i en vlogg for lenge siden. For jeg ikke skjønte at om det gikk an å vri på den eller ikke, og folk bare, du må kutte den, du må kutte den. Og så kutta jeg den, men så blir den jo bare ødelagt. Det går ikke, jeg får det ikke til i det hele tatt, så nå ligger den i eksempelet. Altså, jeg hater, jeg nettopp liksom, fordi jeg elsker setting spray, men øynene mine blir jo helt klisset av det. Og vippene mine fester seg i vippene under her, og man blir jo gæren. Det er veldig mange som spør hvor ofte jeg og kjæresten min har sex. Og det er ingenting jeg kommer til å svare på. Fordi i dette forholdet så er vi to. Og jeg har ikke noe lyst til å utlevere en privatperson sitt sexliv. Jeg skjønner at dere spør, fordi jeg var veldig åpen om sånne ting før. Men ikke når jeg er i forhold. Har du noen gang vært sammen med en jente? Hvis du har fulgt meg en stund på YouTube, så har jeg liksom delt mine tanker rundt dette med å date eller like det samme kjønn. Jeg har aldri datet en av det samme kjønn, men min første seksuelle opplevelse var utforsking med en jente, da var jeg 14 år, eller noe, 13 kanskje til, men jeg husker ikke. Jeg husker situasjonen, men jeg husker ikke hvor gammel jeg var. Det var før jeg flyttet fra mamma, og jeg flyttet fra mamma da jeg var 14, så det var før der en gang. Jeg har hatt litt smålig interesse for en jente, men så ble hun litt på, og da trakk jeg meg unna, fordi jeg var ikke helt der allikevel, eller noe. Jeg vet ikke. Så jeg var jo veldig usikker på et punkt, om jeg var bifil. Så jeg husker jo når min fosterfar var i Oslo for et par år siden, så sa jeg sånn, Torola, jeg er så usikker, men jeg lurer på om jeg kanskje er bifil, ja. Sa jeg liksom, og han bare, åja, ok. Ja, ja, nei, det må du jo bare finne ut. Så nei, jeg har ikke datet en av det samme kjønn, men jeg var litt interessert i å kanskje prøve det ut for en stund siden. Men nå er jeg lykkelig gift, holdt jeg på å si. Så nå bryr jeg meg ingenting. Her er den som spør hvor mange år det er til jeg vil ha barn. Og jeg skjønner at det er veldig mange som lurer på det, fordi jeg begynner å nærme meg 30 år, og jeg har fått meg kjæreste, lalala. Men jeg vil bare si at slutt å stille folk det spørsmålet, hva om jeg ikke kan få barn? Jeg har ikke peiling om jeg kan få barn, og hvis jeg hele tiden hadde fått det spørsmålet sånn, når skal det ha barn? Skal det ha barn? Så er det veldig vondt for en person som kanskje ikke er komfortabel med å snakke om det. Jeg er jo 100% åpen med deres som regel, og hvis jeg hadde på en måte sjekket meg om jeg kunne fått barn eller ikke, og jeg ikke kunne fått barn, så hadde jeg sikkert laget en video om det når jeg hadde vært klar for det. Men jeg har ikke prøvd å få barn, så jeg vet ikke om jeg kan få barn. Men ja, jeg vil ha barn. Når, det vet jeg ikke helt enda. Men please, bare slutt å spørre folk om de skal ha barn, eller når de skal ha barn. Hvordan fant du ut at du hadde ADHD? Det var vel egentlig bare, jeg var barn, og så ble det jo catchet opp av lærere, og foreldre, og barnevern, og everyone, som bare, vi burde sjekke ut det barnet her, hun er litt spinnvill. Jeg har skrevet om det i boka mi. Self-promotion, for de som ikke har fått det med seg, så ja, jeg lager bok. Litt stolt av det da. Men nå er jeg faktisk på nytt på vei inn i en ny ADHD-utredning, fordi jeg er voksen. Jeg driver jo og lager en sånn videoserie, hvor jeg på en måte vlogger på vei til psykiater-teamene mine, og så videre og så videre, og så jeg snakker mye om det. Men kort fortalt så gikk jeg til psykiater, altså fra sånn 2011-2012 til 2015, da jeg fikk angst- og depresjonsdiagnosene, så vi snakket ikke om ADHD-en, så i slutten av min epikrise, som da er en sånn journal, dette her har vi snakket om gjennom disse årene med denne pasienten. Og når vi da ikke snakket om ADHD, så sto det heller ikke at jeg hadde ADHD. Så min psykiater vil på en måte utrede meg litt på nytt. Så jeg skal faktisk det i morgen, og jeg skal vlogge for dere. I morgen for meg er det onsdag, og den her publiseres jo på onsdag, så når dere ser den her, så kanskje jeg er og tar ADHD-tester. Men det er egentlig bare fordi at min psykiater har lyst til å se hvordan jeg fungerer, og hvor sterk ADHD min er, og fordi at det er jo mange, mange år siden jeg fikk ADHD-diagnosen for første gang. Jeg synes det er teit at jeg må gjennom dette, fordi jeg har levd mitt liv hele mitt liv, så jeg vet hvem jeg er, og jeg vet hvor dårlig jeg fungerer, så men det vet ikke han. Han må kjenne meg. Han har bare kjent meg i 4 timer. Så ja. Når jeg mistet jomfrudommen, da var jeg 15 år gammel til min første kjæreste. Da hadde jeg vært sammen med den kjæresten i et år, fra jeg var 14 til jeg var 15, cirka, og så mistet jeg jomfrudommen til han. Har du noen gang latet som du har erfaring med noe du ikke har i under dyna? Nei, eller jeg vet ikke helt hva det er du mener med det spørsmålet, om jeg liksom har sagt at jeg har hatt trekant, og så har jeg ikke hatt trekant, for eksempel. Jeg har aldri ljuget om noe. Jeg er helt ærlig, jeg har aldri prøvd trekant. Så nei, jeg har ikke sagt at jeg har erfaring med noe, så har jeg ikke erfaring med noe. Har du YouTube?
Hvor gammel var du første gang du var drita? Jeg husker aller første gangen jeg drakk alkohol, og det var etter jeg hadde flyttet til mitt første fosterhjem i en alder av 15 år. Og jeg synes jo det var veldig kult på den tiden at jeg kunne drikke når jeg var 15 og bare woo. Men jeg er jo veldig sint, jeg er ikke sint nå lenger, men jeg har vært veldig frustrert over at jeg fikk lov til å gjøre det så tidlig. Fordi at det er jo en grunn til at det er aldersgrense, så gammel. De var med på å gjøre at en 15 år gammel jente mistet fucking hjerneceller i en alder av 15 år, liksom. De var responsible for meg. Og jeg synes det er skikkelig dritt at de lot meg drikke som 15-åring. Men jeg var 15, og da drakk jeg 4 brisere. Hell yeah! Eier du noen leketøy? Hvis du tenker sexleketøy, så eier jeg en womanizer. Det er det. Jeg har eid tidligere en annen vibrator som ble borte. Ellers har jeg ikke eid noen ting, faktisk. Verste tingen du har gjort mot noen må nok være litt sånn jeg oppførte meg da jeg var tenåring. Jeg var veldig sånn som kanskje falt for fristelsen å snakke stygt om vennene mine med andre veninner. Noe unge jenter er veldig flinke til. Føler på en måte heller ikke at det var et falskt vennskap. Det var mer da at jeg var så redd for å bli utstøtt hvis ikke jeg var med og snakket dritt, hvis dere skjønner. Så jeg var en av de som snakket dritt om mine venner, og så gikk jeg og hang med de jeg snakket dritt om etter skolen og var bestvenninne med de. Men jeg angret veldig på at jeg gjorde det og sånn. Det hender at jeg kan snakke dritt om vennene mine nå, men da er det sånn, da kan jeg ikke sitte sånn, fy faen, jeg er så stygg, ikke sånn, liksom, men sånn, at jeg irriterer meg over oppførselen, for eksempel. Men da vet jeg at det jeg sier er noe jeg kan si til personen også, hvis de irriterer meg, eller hvis de spør meg, eller you know, you name it. Men da jeg var yngre, så var jeg veldig sånn, nei, jeg har ikke sagt det helt tatt. Og det er veldig mange også som spør hvordan jeg har det. Og jeg synes det er veldig vanskelig å svare på, fordi jeg vet ikke. Jeg føler at det går bedre nå, om det har noe med treningen å gjøre, I don't know, om det har noe med barnehagen å gjøre, I don't know, om det er noe fordi at jeg har begynt å gå til psykolog, I don't know. Men det er nok en god kombinasjon av alle tre, tror jeg. Så generelt så tror jeg at jeg begynner å få det mye bedre. Men jeg bare går hele tiden og venter på at den depresjonsbulken skal komme, hvor jeg ikke klarer å gå på jobb, hvor jeg ikke klarer å produsere, hvor ikke jeg klarer å dra til psykolog. Det gruer jeg meg til. Det er veldig mange positive faktorer som spiller inn for tiden, så jeg føler at det skal mye til for at jeg skal havne i den gropa. Så ja! Hvem har vært din aller beste venn opp gjennom årene? Oi, hvis jeg sier sånn de siste 5 årene da, så har det vært Camilla og Markus. Og så er Mathilde på vei til å bli igjen. Vi har fått en utrolig connection, og vi har så bra kjemi sammen, og vi har det så gøy, og vi er liksom på samme bølgelengde, og vi ler av det samme, og så jeg trives veldig mye med Mathilde, og hun er en super venninne. Hvordan var sex med en jente for deg? Føltes det helt feil, men likevel godt? Jeg synes ikke det var godt. Jeg hadde egentlig ingen følelser. Jeg synes det var rart. Altså, når jeg var på den alderen hvor jeg eksperimenterte med denne jenta, så var det, jeg var ikke på sosiale, det var ikke sosiale medier. Jeg høres jo eldgammel ut når jeg sier det, men det var ikke Instagram, det var ikke Snapchat, det var ikke, sant, jeg var ikke på Facebook, det var ingen sted, så det var ingen steder man kunne hente opp dette med at, oi, det er noen som er skjeve, han kom ut av skapet, shit, det var liksom, det var ingenting sånt rundt meg. Og der ser man hvor fuckings naturlig det er, fordi at man blir så ekstremt påvirket av society, media, ikke sant, venner og bekjente. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Men jeg tror jeg synes det var ekkelt fordi jeg var ung. Jeg var veldig ung, og jeg følte liksom at jeg gjorde noe galt, ja. Men ikke fordi at det var med en jente, men fordi at det var sex ulovlig, altså. Ja. Jeg husker jo at vi var i hennes badekar, og mammaen banket på, og vi ble helt sånn, aah! Så kledde vi på oss kjapt og løp inn på soverommet, husker jeg. Det var så naturlig som det kunne blitt. Men så ser jeg for meg 2 13-åringer nå som kanskje prøver, og så føler de at det er galt, ikke fordi det er sex, men fordi det er med samme kjønn, på grunn av hvilken verden vi lever i. Og det er trist at det har blitt sånn. Hva er topp 10 ting du skal gjøre i sommer? Topp 10! Hva planlegger folk så mye så tidlig? Den ene planen jeg har er at jeg skal filme rev av meg noen uker før, og redigere alle de videoene noen uker før, sånn at jeg kan ta meg en velfortjent ferie. Fordi jeg synes det er kjempevanskelig å ha ferie, fordi jeg tenker at når jeg har fri,
Da kan jeg bare produsere. Hvis jeg drar til utlandet, så kan jeg filme, produsere, redigere, få ut videoen, filme, produsere, redigere. Men i år så skal jeg virkelig ha sånn self-time. Jeg skal virkelig bare gå inn i meg selv og bare feeling myself. Og bare ta meg litt ferie. Men ellers så har vi ikke noen planer, ass. Det blir jo sikkert litt sånn ut med båten og sånn som vi gjorde i fjor. Kanskje en liten tur til Gol, kanskje besøke mamma, kanskje besøke Ole Johannes bort til Gokk. Hvordan går det med deg og typen? Du, det går veldig bra. Vi lærer hverandre å kjenne hver eneste dag, og vi får bare bedre og bedre kommunikasjon, og jeg er veldig lykkelig. Han møtte pappa for første gang for noen dager siden, og det var et veldig spesielt møte for meg, med tanke på at jeg har hatt litt turbulent forhold med faren min, men jeg har på en måte bestemt meg for at nå skal jeg prøve å få et bedre forhold, så jeg tok med meg kjæresten min, og vi spiste middag, og vi satt og pratet i flere timer. Det var veldig fint. Han betyr alt for meg, og vi har det veldig, veldig bra sammen. Hva var det første du tenkte når du så kjæresten din for første gang? Jeg tenkte damn, fordi han var ute og ventet på meg. Vi møttes på Tinder, det er det som ikke vet det. Og så sa han sånn, ja, han er utenfor fordi vi skulle på date. Og så når jeg kom ut av døra, så jeg at han sto med ryggen til, og jeg bare, er det han? Og så snur han seg, og jeg bare, ah, smelt. Så kjekk, så morsom. Vi skulle på golf, og så hadde han med seg sånt handlenett. Og så sier jeg sånn, oi, hva er det du har med deg? Han bare, nei, jeg har med egne golfsko. Og jeg bare, fy faen, kødder, hva slags taper er det her, tenkte jeg. Og så dro han den så langt, så jeg bare, åja, ok, så jeg, ja, jeg får jo bare være med han i dag da, i hvert fall. Og så bare, nei da, jeg har med litt cola til deg. Jeg bare, åh, takk Gud. Når fikk du mensen? Jeg fikk det i 10. klasse. Da var jeg på besøk på sånn videregående, første videregående, for vi skulle se hvilken linje vi skulle starte på, lalala. Og så plutselig så kjente jeg litt sånn murring nede i tissen, og skjønte ikke helt hva det var for noe. Og så løp jeg på do, og så hadde jeg fått mensen. Og bare, oi, sånn blanding av, woohoo, og hjelp, hva gjør jeg nå? Fordi jeg var den siste i min vennegjeng som fikk mensen, så det var veldig deilig for meg bare å få mensen. Men jeg hadde jo ikke bind, og jeg hadde jo ikke OB, og jeg hadde jo ingenting. Jeg var jo ikke prepared, for å si det sånn. Hvor lang tid tok det å skrive boka di? Forresten, jeg har lest den. Den var skikkelig inspirerende. Tusen takk! Jeg begynte å skrive den i februar 2020, og så ble jeg ferdig med den i fjor i august, så 1,5 år. Har du gått på noen sport? Hvis du har, hvilke? Om jeg har! Jeg var tidens sportsnerd da jeg var barn. Jeg gikk på turn, fotball, håndball, tennis, squash, badminton, dans, friidrett, svømming, sa jeg det, kor. Det er jo ikke en sport. Kanskje teater er ikke en sport. Dans gikk jeg på. Karate gikk jeg på. Jeg gikk på så mye greier. Hvordan skjønte du at Zoom-et var din passion? Jeg tror jeg på en måte aldri har innsett at Zoom-et er min passion. Jeg har alltid likt å være på internett. Jeg fikk et videokamera av pappa da jeg var tenåring, og jeg gikk rundt og filmet skittende truser og meg selv i speil, og liksom alltid likt å fotobombe, liksom. Her er jeg også. Altid tullet meg til på kamera, og jeg startet jo blogg en ganske tidlig alder. Det var da Voe var på topp på blogg.no, og da var jeg jo skikkelig for full på blogg.no og skrev om livet mitt, og det var da jeg fant ut at jeg likte å skrive. Og så begynte jeg jo å lage videoer til bloggen, som var veldig dårlig redigerte videoer, som jeg bare opplåste på YouTube og tok YouTube-linken til bloggen. Og så skjønte jeg jo at YouTube var en greie i Norge, og da ble jeg mer interessert i YouTube enn interessert i blogg, fordi jeg alltid har likt å snakke med hendene og kroppsspråk og liksom tulle sånn her, og jeg alltid likte å være på kamera da. Har du spist viktig og sunt i det siste? Viktig eller riktig? For de som ikke har fått med seg, så er forrige video en eller blir sunn sesong 2. Jeg har begynt igjen. Synes det er veldig gøy å starte igjen. Og jeg spiser så godt jeg kan. Gikk på en liten smell og kjøpte meg en smågodtpose i går. Jeg kan ikke huske sist jeg kjøpte meg smågodt. Så man må huske at selv om man på en måte ønsker å endre livsstil, så man kan ikke gå fra den ene siden til den andre siden. Så jeg er jo veldig forsiktig med det der. Men jeg prøver så godt jeg kan å spise sunt og riktig og viktig. Når begynte du å shave? Ganske sent egentlig, fordi jeg fikk grove hår relativt sent. Jeg tror ikke jeg fikk det før jeg var 16 år eller noe sånt. Og når jeg shavet leggene, så tok det kanskje en uke før jeg begynte å kjenne at det liksom kom ut igjen. Og vennen min var, det er så heldig, jeg kjenner det dagen etterpå. Og jeg bare sånn, jeg følte på en måte litt at jeg hadde kanskje en egen tid. Og jeg likte å dulle med kroppen og litt sånn her. Og jeg gjorde det definitivt ikke for å være glatt for en eller annen dude. Det kunne ikke brydde meg mindre. Jeg gjorde det for min egen del, fordi jeg syntes det var deilig å være glatt på legga. Hvordan takler du angst? Sliter mye med det selv. Jeg skjønner deg. Hvordan jeg takler det, er ved å bare godta det. I øyeblikk hvor jeg vil ting, men ikke klarer ting, så blir jeg skuffet over meg selv, men så tenker jeg at det hjelper ingenting å være skuffet over seg selv.
jeg må godta at det er sånn. Noen ganger klarer jeg det, noen ganger klarer jeg det ikke. Og når jeg har godtatt det, så er det veldig mye enklere å leve med det. Tips til ensomhet. Har du noen gang følt på ensomhet? Føler ikke du har snakket så mye om det? Nei, jeg har kanskje ikke snakket så veldig mye om det. Et tips til ensomhet er den gruppa her. Den er for jenter. Det er den eneste gruppa jeg vet om, dessverre, til dere alle andre kjønn. Og den er også for jenter i Oslo. Men et kjapt lite Facebook-søk, så håper jeg at det kommer opp noen grupper i nærheten av dere. Men jeg følger i hvert fall den gruppa her, og det er så mange ganger jeg har lyst til å skrive sånn. Jeg har lyst til å komme også på forset til Bettina, som skriver «Hei, vil noen komme på forset? Jeg har lyst». Men jeg er så livredd for at noen vet hvem jeg er, og som tenker «Nei, æsj, hun der liker jeg ikke». Så jeg tør ikke. Rett og slett. Men der er det så mange råtøffe jenter som bare «Halla, skal ha forskjellga, bare kom!» Eller «Hei, vi er en gruppe som pleier å dra på kafé på søndager, bare kom!» Nei, jeg har ikke snakket så veldig mye om ensomhet. Jeg har ikke opplevd det i så stor grad, i hvert fall ikke da jeg var mindre. Men jo eldre jeg ble, jo mer sykere jeg ble, så følte jeg mye mer på ensomhet. Selv om jeg hadde veldig mange folk rundt meg, så er det veldig lett å føle seg alene, fordi at man sitter med sine tanker, man sitter og vet hva som skjer inni sitt eget hode, men man får det ikke ut. Jeg gikk fra å være kjempesosial, hadde masse YouTube-venner, til at YouTube-vennene mine sluttet å invitere meg på ting, og jeg kjenner jo på det fremdeles når jeg ser mange som har fester, og jeg aldri blir invitert på noen ting, så det er vondt, og man føler seg ensom, men så må jeg prøve å tenke hvem er det jeg har rundt meg som vil invitere meg på ting, og som vil være med meg, og som tar initiativ, og som kommer på besøk, og som... Men jeg kan godt lage en video om det, men jeg bare føler ikke at jeg har så mye å si, kanskje, på det området. Har du noen erfaringer med BUP? I så fall, hva? Jeg har masse erfaring med BUP. Det har jeg også skrevet om i boka mi, så hvis du er interessert i et mer utfyllende svar, så står det i hvert fall der. Jeg var jo veldig ung da, det står jo for barne- og ungdomspsykiatrien til de som ikke vet det. Den erfaringen jeg sitter med er at jeg måtte liksom innom litt forskjellige folk før jeg på en måte traff my person, som forsto meg og som jeg følte ville hjelpe meg. Men jeg føler ikke at jeg hadde noe sånn hat-elsk-forhold til det. Det var jo mest for utredning av ADHD jeg var der, og det synes jeg var litt sånn langvarig og kjedelig, men ellers så sitter jeg ikke med så mye tanker rundt det egentlig. Sorry. Tips til det å ha en psykisk fraværende mor. Hva kan hjelpe? Dette må jo være det mest sårbare temaet jeg kan snakke om, tror jeg, fordi at jeg er oppvokst med det. Frem til jeg ble flyttet i en alder av 14 år, og jeg føler jeg på en måte har reflektert nok rundt det, og det er vondt å rippe opp i. Det er ingenting man kan gjøre før man er eventuelt voksen og føler at du har tid og kapasitet til å prøve å hjelpe, til å få henne med ut på tur, til å prøve å inspirere og motivere, men vær så snill og ikke gjør det når du er barn. Jeg gjorde alltid min makt for å prøve å ta vare på mammaen min, og jeg angrer ikke på at jeg gjorde det, men jeg skulle ønske at barnevernet så det mye tidligere, som jeg også har skrevet om i boka mi, om at jeg skulle blitt flyttet mye tidligere. Fordi barn vil gjøre alt for foreldrene sine, uansett om de er voldelige, eller om de er rusmisbrukere, eller whatever. Barn vil stå opp for sine foreldre, fordi det er det som på en måte er trygt, selv om det er utrygt, og de vet ikke om noe annet, på en måte. Men hvis du er tenåring som bor hjemme med en fraværende mor, så håper jeg du har noen distanser, eller hva det heter, noen sosialhjelp innblandet, fordi at det er vanskelig. Det er veldig, veldig vanskelig. Er det lett å bli venninne med deg? Jeg vet ikke. Jeg er veldig forsiktig med hvem jeg blir ordentlig venninne med, og jeg er veldig kresen når det kommer til venninne. Altså, jeg har mange bekjente, og jeg har liksom ingenting imot å møtes på en kopp kaffe, og jo, det har jeg faktisk. Jeg synes det er forferdelig hvis jeg ikke kjenner personen godt nok. Men jeg synes jo det er veldig hyggelig med nye venninner, men jeg bare kjenner at det er så få jeg klikker med, og jeg vet ikke helt hvorfor det. Og jeg er sånn der, i den der bli kjent-fasen, så er det sånn, med mindre det er sånn Mathilde som bare flytta inn hit, som bare blei veninne med meg fordi at vi gikk opp på hverandre. Det er noe annet. Det er sånn, de veninnene som jeg har utenfor dette householdet, de har jeg ikke sporadisk kontakt med, kan jeg si. Det går veldig opp og ned, og det er fordi at jeg synes det er kjedelig å sitte og skrive. Når jeg ser en veninne skrive, så er det sånn, åh, nå må jeg svare. Jeg liker mye mer å henge enn å sitte og skrive. Sånn at hvis man skal bli veninne med meg, så er man liksom, er det litt viktig at man må møtes da, og liksom kanskje gjerne ofte også, for da blir det mye lettere for meg å opprettholde kontakt, kanskje. Jeg er dårlig på å opprettholde kontakt, kjempedårlig. Jeg tror det er lett i den forstand at jeg gjerne vil bli venninne med folk, men vanskelig i den forstand at jeg er veldig
isolerende person da. Noe som er trist, fordi man går sikkert glipp av kjempemasse fine venninneforhold. Men jeg tenker at vi avslutter videoen der. Ja, det var mange fine spørsmål. Takk for alle spørsmålene dere sendte inn. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen om et par dager. Da har jeg vært på ADHD-utredning, tatt litt tester og sånn. Så det blir bra. Gruer meg litt. Det blir godt å få det unnagjort. Vi snakkes i neste video. Ha det! Men gjerne skryt meg på Instagram om du har lyst til å bli venninne med meg. Det hadde vært veldig hyggelig. Ha det!